I already told you, the girls that get it, get it. The girls that don't, don't. Fridge restock part one. Oh yeah, kjøleskapet vårt tomt, det må fylles på. Vi trenger frukt og bær og masse godt. Trodde dere det hadde klikket for meg nå? Nei. Rapping er tydeligvis ikke noe for meg.
Men ja, enda en kjøleskapsfilm. Ukeshandelen unnagjort, og vi fyller på med masse god drikke. Brus? Oh ja, jeg glemte å si at min medhjelper Emma sitter ved siden av meg. Emma, kan du fortelle oss hvor mye brus du drikker? Ingenting. Hæ? Drikker du ikke brus? Æsj. Men du, pleier du å få energidrikke av oss? Nei. Nei? Oh. Du sa Emma som lurte på, hvor mye godteri pleier du å få? Du får vel godteri hver dag? Nei. Når får du godteri da? Lørdag. Pleier vi å ha mye grønnsaker? Ja. Litt for mye, kanskje? Mm. Ja.